Vi i Rema 1000 ønsket å forbedre arbeidsprosessene våre og skape en enklere hverdag for våre medarbeidere. I samarbeid med bl.a. Soprasteria laget vi en digital plattform som effektiviserer arbeidet med GDPR, varehjelp, kjøpmannsskifte og porteføljestyring. Soprasteria har levert de løsningene som kjører på plattformen, og det jo et samarbeid mellom Soprasteria og Rema 1000 for å definere og finne ut hva det som gir den beste effekten totalt for Rema 1000, og hvilke initiativer det vi ønsker å prioritere. Det handler i hovedsak om å sørge for at det blir en glattere hverdag for kjøpmenn, ved å prøve å skjule en del av kompleksiteten som i disse IT-løsningene. Det vi har valgt å fokusere på da arbeidsflyttstøtte på tvers av ulike fagsystemer. Mens de som faktisk ute i butikk eller trenger hjelp på en distribunal eller noe slikt nå, de opplever dette som en helt enkel portal med få knapper, vanskelig å trykke feil. Jeg jo en av Norges mest brukte apper. Vi har nå 800 000 brukere i den appen hver eneste måned. Og det gjør at volumet her blir ekstremt høyt når man tilgjengeliggjør veldig enkelt en sånn knapp som gjør at man kan få innsyn i alle dataene sine. Så det jeg synes det morsomste her å jobbe med, det det volumet å kunne jobbe med løsninger som tar unna for eksempel innsynsbegjæring helt automatisk. Et sånt prosjekt med Soprasteria da gjør at vi nå sitter igjen med en ekstrem effektiviseringsgevinst på innsiden. Men det viktigste fra kunde sitt ståsted, hvor utrolig mye enklere det å få innsyn i sin egen data. Kjøpmenn og butikkansatte trenger å melde inn saker til varehjelp. I samarbeid fant vi ut at kanskje en chatbot kan hjelpe oss å gjøre det her mer effektivt. Det ganske kult å se at Doffen, som han heter, denne chatboten, den å kverne unna oppgaver mens lyset av her på kontoret. Vi på Varehjelp får ca. 1000 henvendelser i uka, og nå tar Doffen rundt 60% av de. For eksempel hvis man har et kvalitetsproblem, så det en del informasjon vi trenger for å kunne sende ut gul eller rød alarm. Hjelpen lettere tilgjengelig. Du har jo alltid telefonen i lomma, og der Workchat, og der Doffen. Denne plattformen kan brukes til utrolig mye forskjellig. For eksempel kjøpmannsskifteprosessen. Ja, vi har jo 4 typer endringer. Du har kjøpmannsskifte, så har du også etablering. Vi har relokasjon og legge ned en butikk. Det veldig komplisert. Det veldig mange involverte som skal gjøre en oppgave. Og vi har jo mye bedre oversikt. Vi har oversikt over skiftene. Vi kan kontrollere det. Vi har jo et sted der vi kan finne all informasjon. Et eksempel på hvor prosjektlederne mye mer tilfreds i dag at før så hadde vi jo prosjekter liggende i mailboksen til alle prosjekteierne, mens nå har vi en portal hvor alt ligger samlet og alle har stålkontroll til enhver tid. Når man fra utsiden kommer med konkrete spørsmål til de enkelte prosjektene vi kjører, så det mye enklere å lese seg opp på prosjektene i forkant. Det vil si, da bruker vi mindre tid på møter, og det blir mye mer konkret dialog underveis i prosessen. Målet vårt jo ikke være en som bare løser tekniske problemer. Vi ønsker å være en samarbeidspartner. Og når vi klarer å løse kjerneproblemer og forretningsutfordringer for kundene våre, da vokser vi som leverandør og som partner. Thank you.